Jeg skulle tro at de lovte det til å bli en solfull dag, altså. Det er svindel. Her har det loftet oss at det skal bli sol og varme i dag. Og hva har vi? Det er tre regndråper i luften. Se på himmelen. Det er ikke sol. Det er ikke antydning til det. Dette er helt jævlig. Altså, hvem kan vi saksøke når de lover oss sol? Så kommer det sånn faenskap til dette. Skyte i himmel, sa værmeldingen at det skulle komme. Ikke dette faenskapet her. Dette er San Lazaro-akvedukten. Rett fram i det eneste tre søylene som er originale romerske. Det andre her er konstruert. Vet du hvor mange kvinnfolk det trengs for å blokkere et fortau? Et kvinnfolk, så er fortauet blokkert. Det er helt sprøtt. De må ta hensyn til syklister også, altså. Vi skal også fram. Og det er på fortauene vi skal fram. Vi skal leve. Vi skal overleve. For ellers blir det ingen videoblogger. Hvis jeg ligger rett frem nå, er skikkelig bra jævlig. Det er det nye politi kommer i Merida. De skulle vært slått i hel, de som har prosjektert det. Se hvordan det ødelegger utsikten til akvadukten. Det ødelegger alt. Hvis at det politiet er jo bare psykopater uansett, så vi er ikke interessert i den slags. Vi vil ikke ha politi. Vi vil ikke ha psykopater, og da vil vi ikke ha politi. For politiet består bare av psykopater. All erfaring viser nemlig at psykopater dominerer politiet. Bare tenk på Gunvor Molaug. Mosseveiens skrekk. Ja. Tenk på han der han er Nagel. Så Nagel-familien er jo, det er så sinnssykt at det er helt sinnssykt.
toppen av det hele. Ja, det var kaldt.